Dette er oksen 1228 Skrapavoll. Den kommer fra oppdretter Skadsem Ku fra Voll i Rogaland. Oksen er horna. Far til oksen er 22037 VR Umbro, og morfar er 23009 S Valpas. Oksen er sterk for egenskapen melk, da både mengde, kilo fett og protein- og fettprosent. Den er også god på hastighet, men vær litt obs på lekkasje. Den er også noe svak for lynne. Den er også god på egenskapen jur, da spesielt jurdybde, speneplassering foran, jurfester og midtbånd. Men han har noen svakheter for speneplassering bak og jurbalanse. Den er i tillegg også sterk på kalvinsvansker og dødfødsler, far til ku, og kryssretning og på klauhelse.